Economic har fått ny layout. Formålet med det er å gi deg som bruker en bedre brukeropplevelse og en mer effektiv arbeidsdag. Vi har blant annet fått nye grensesnitt. Som vi kan se har vi fått ikoner i toppmenyen. Vi har fått større tekst i venstre menyen. Og i listeområdet er det mer luft mellom linjene. Vi ser også at de mest brukte knappene har fått blitt fremhevet med farge. Og de andre knappene er skjult under andre alternativer. Også i høyre menyene kan man se at de som er lite brukt er skjult. Det er bedre arbeidsflyt i Economic, fordi når man nå oppretter et bilag, så kan man gå inn på kontonummerfeltet. Hvis en konto mangler, kan man opprette den i farten, uten å måtte avbryte bilagsføringen. Det samme gjelder opprettelse av kunder og leverandører. Og det er også bedre funksjonalitet sammen med den nye layouten. Blant annet kan man begynne å søke direkte i feltet her, uten å måtte inn på listen først. Man kan både søke på nummer og navn. Vi ser også at datofeltene kan brukes på en enklere måte. Når man står i et datofelt, kan man taste inn dato, og den vil fylle ut inneværende måned og år for deg. Alle disse forbedringer er gjort for at du som kunde skal ha en bedre brukeropplevelse og en mer effektiv arbeidsgang.